etter. Den spenningen som er i kroppen på de gutta her er jo enorm. Hvis vi hadde fått et nærbilde, hadde vi sett at det dirrer i låremuskulaturen før skuddet går. Der kom det av gårde. Godt start på Takeda. Han har altså gått på 34-62, denne mannen da. Og nå har Boss første indre og siste ut, men hadde et lite feilskjær der. Takeda 9-56. Japaneren kryper sammen. Mye raskere frekvens enn Boss, og kommer seg opp i ryggen på nederlenderen før svingen. Han gjør ikke masse for mye også på denne gatteisen da. Men han satser ikke som vi så Lopkov gjorde, og sklir ut mot Boss. Det er nederlenderen som sklir ifra og vinner paret på 34-72. Det er tangering av nederlandsk rekorden etter Gerard van Velde i går. Takeda 34-81. Og da er Takeda oppe i teten i sammendraget.